Hei, og velkommen til lesestund på Litteraturhuset. I dag tenkte jeg å lese et nytt eventyr. Og jeg tenkte å lese eventyret om pannekaka. Det var en gang en kone som hadde 7 sultne unger. Og til dem så stekte hun en pannekake. Det var en råmelkskake. Og den lå i panna og æste seg så tykk og god, så det var en glede å se på den. Ungene sto omkring, og i kroken så satt gamlefar og så på. «Åh, la meg få litt pannekake, mor! Jeg er så sulten!» sa den ene ungen. «Åh, kjære deg!» sa den andre. «Åh, kjære vene deg!» sa den tredje. «Å, kjære vene, snille deg!» sa den fjerde. «Å, kjære vakre vene, snille deg!» sa den femte. «Å, kjære vakre vene, gode, snille deg!» sa den sjette. «Å, kjære vakre vene, gode, snille, søte deg!» sa den sjuende. Sånn ba de alle om pannekake, den ene vakrere enn den andre. For alle 7 var sultne. «Ja da, barna min. Bare vent til pannekaka får vente seg», sa kona. «Så skal dere få pannekake alle sammen. Bare se, så tjukk og fornøyd den er der den ligger i panna.» Men da pannekaka hørte det, så ble den redd. Og rett som det var, så vendte pannekaka seg helt av seg selv og ville ut av steikepanna. Men den falt ned igjen på den andre siden, for den var ikke stekt nok. Så pannekaka lå i panna litt til, sånn at den ble fastere i fisken. Og da spratt den ut av panna, ut på gulvet, og trillet av sted som et hjul, ut gjennom døra og bortover veien. «Heisan!» Kona, hun sprang etter med panna i den ene hånda og sleiva i den andre. Hun sprang det forteste hun kunne. Og etter kom de 7 ungene, og helt til slutt så kom gamlefar hinkende etter. «Hei! Stans! Knipen! Ta han!» skrek de i munnen på hverandre, og skulle til å springe fram og fange pannekaka igjen. Men pannekaka, den trilla, og rett som det var, så hadde den trillet så langt unna at de ikke kunne se den lenger. For pannekaka, den var flinkere til bens enn alle sammen til sammen. Pannekaka, den trillet, og etter en stund så møtte pannekaka en mann. «God dag, pannekake», sa mannen. «God dag, mann Brann», sa pannekaka. «Kjære pannekake, trill ikke så fort, men vent litt, og la meg få spise det», sa mannen. «Nå har jeg gått fra kone Krone, gamlefar og 7 små skrikerunger, så da kan jeg vel gå fra deg også, mann Brann», sa pannekaka og trillet, helt til den møtte en høne. «God dag, pannekake», sa høna. «God dag, hønepøne», sa pannekaka. «Kjære pannekake, trill ikke så fort, men vent litt, og la meg få spise det», sa høna. «Nå har jeg gått fra kone Krone, gamlefar, 7 små skrikerunger og mann Brann, så da kan jeg vel gå fra deg også, hønepøne», sa pannekaka og trillet som et hjul bortover veien. Og så møtte pannekaka en hane. «God dag, pannekake», sa hanen. «God dag, hanepane», sa pannekaka. «Kjære pannekake, trill ikke så fort, men vent litt og la meg få spise det», sa hanen. «Nå har jeg gått fra kone Krone, gamlefar, 7 små skrikerunger, mann Brann og hønepøne, så da kan jeg vel gå fra deg også, hanepane», sa pannekaka og trillet det beste den hadde lært. Da pannekaka hadde trillet en lang stund, møtte den på en ann.
«God dag, pannekake», sa Anna. «God dag, Annevannet», sa pannekaka. «Kjære pannekake, trill ikke så fort, men vent litt og la meg få spise det», sa Anna. «Nå har jeg gått fra kone krone, gamlefar, 7 små skrikerunger, mann brann, høne pøne og hane pane. Så da kan vel jeg gå fra deg også, Anne Vanne», sa pannekaka og tok det og trille det forteste den orka. Da pannekaka hadde trillet en lang, lang stund, så møtte den på en gås. «God dag, pannekake», sa gåsa. «God dag, gåsevåse», sa pannekaka. «Kjære pannekake, trill ikke så fort, men vent litt og la meg få spise det», sa gåsa. «Nå har jeg gått fra kone krone, gamlefar, 7 små skrikerunger, mann brann, høne pøne, hane pane og Anne Vanne. Så da kan vel jeg gå fra deg også, gåse våse», sa pannekaka og trillet av seg igjen. Da den hadde trillet en lang, lang stund igjen, så møtte pannekaka på en gasse. «God dag, pannekake», sa gassen. «God dag, gassevasse», sa pannekaka. «Kjære pannekake, trill ikke så fort, men vent litt og la meg få spise det», sa gassen. «Nå har jeg gått fra kone krone, gamlefar, 7 små skrikerunger, mann brann, høne pøne, hane pane, Anne Vanne og gåse våse. Så da kan vel jeg gå fra deg også, gasse vasse», sa pannekaka og tok det og trille det forteste den orka. Da pannekaka hadde trillet en lang, lang stund, møtte den på en gris. «God dag, pannekake», sa grisen. «God dag, gylte grisesylte», sa pannekaka og fortsatte å trille så fort den orka. «Nei, vent», sa grisen. «Du trenger ikke å bråfly sånn. Vi to kan jo ta det med ro og slå følge gjennom skogen. For det er visst ikke så trygt å gå gjennom der alene», sa grisen. Det syntes pannekaka hørtes lurt ut. Så da slo de seg sammen og gikk gjennom skogen. Men etter at de hadde gått en stund, så kom grisen og pannekaka plutselig til en bekk. Grisen, han kunne flyte på flesket, så det var ingen sak for han å komme over bekken. Men pannekaka, stakkars, han kunne ikke komme seg over. «Sett deg på trynet mitt», sa grisen. «Så skal jeg frakte deg trygt over». Pannekaka gjorde som grisen sa. «Nøff, nøff», sa grisen. Og så spiste han pannekaka i en eneste jafs. Og da pannekaka ikke kom lenger, så ikke regla lenger heller. Snipp, snapp, snute, så er eventyret ute.